det er den der... Hva skal vi se på den? Det er den der, der vi skal ha. Vi har trengt. Hvor sprø de er? Moldova. Er gode? Moldova? Ukraina. Ja. Det låter ganske fint. Ja. Man tror det også. Er lav? Hva er det styrt da? Ja. Hva er det du hadde for noe mer der da? Yeah.